Og en av de filmene som går for fulle hus på kinoene akkurat nå Jakten på nyresteinen. Der det tre dyktige og charmerende barn som spiller hovedrollene. Og nettopp gode barne- og ungdomsskuespillere det mange av i norske filmer. Men hvor de tre nyresteinsjegerne om 10 år? Hvor blir det Frida og Proffen og alle de andre norske barnefilmstjernene? Anne Hoff har lett høyt og lavt og funnet noen. Filmer om og for barn og ungdom har lange tradisjoner i Norge. Og bare de siste 5 årene det laget hele 21 spillefilmer som retter seg mot aldersgruppen 5-15 år. Men siden Lille Grete var Norges svar på Shirley Temple, før hun ble den store artisten Grete Kausland, har vi ikke hatt en eneste riktig barnestjerne i norsk film. Det spiller ingen rolle for meg personlig. De aller fleste barnefilmskuespillere blir også borte fra lerretet i voksen alder. Knut Eide for eksempel, kjent som Bodø i Stumpa-filmene, lager nå selv tegnefilmer for barn. Helle, eller Håvard Bakke, blitt kinosjef ved siden av å spille teater og musikk. Men hvor proffen? Jeg har ikke peiling på snut, jeg. Men jeg begynner å forstå sånne filmmanus jeg skriver, og som forfatteren tenker, skjønner du? Nå jobber jeg som selger i noe som heter GS Forlag i Oslo. Som jeg jobbet halvannet år. Og hvorfor ble du ikke skuespiller etter tre såpass markante filmroller som du hadde i Pelle og Proffen-filmen? Ja, det vel ingen som har påstått at det ikke ble det. I og med at jeg 21, så har jeg enda litt tid å gå på. Så. Men det absolutt noe jeg har lyst til å fortsette med fremover. Så jeg får se hva jeg gjør med det etter hvert, egentlig. Og du går mest og venter på en riktig filmrolle? Ja, jeg gjør vel ikke det, for jeg holder på å si, skal du gjøre det i Norge, så burde du gjøre noe for deg selv, og det har jo ikke jeg gjort eller det siste året, og også på grunn av at det folk som innenfor bransjen har fortalt meg at det kanskje smart å vente litt også, med hensyn til at man ikke, at man forandrer seg selvfølgelig fra man 14 til man blir 21, og det kan jo gå til min fordel, fremfor å hoppe rett på noe i etterkant, og bli kanskje husket som proffen i den rollen du gjør i etterkant, så... Og Maria Kvalheim, som fremdeles huskes som hele Norges Frida, jobber nå blant annet på en restaurant og i klesbutikk. Flurien. Synd. Jeg tror det mange grunner til at ikke vi ser dem igjen med en gang. Det jo sånn at når vi finner fram gjennom store og lange søk til nettopp den ene som skal spille rollen i den filmen du skal gjøre nå, Så har du jo vært på jakt etter en person som har karaktertrekk og en personlighet som passer nettopp den rollen. Og da sier det seg selv at når en annen regissør skal i gang med en helt annen film, så er ikke det sikkert at den personen passer. Og så er det nok også det at enhver regissør ønsker å skape noe nytt. Og selv finne fram til sin nye barneskuespiller som skal... i stor grad setter preget på hans eller hennes film. Men det jeg tror vi også ser, det at de blir fascinert av yrket, mange av dem. Om ikke de havner foran kamera, som skuespillere og stjerner, så blir de ofte værende på en eller annen måte, en del av dem i yrket etter hvert, at de søker tilbake til funksjoner bak kamera. Ta et totalbild av dere. Og en av de som har valgt å flytte seg bak kamera Thomas Robsam, som filmdebuterte allerede som 8-åring, og senere har spilt i en rekke Vam og Vennerød-filmer. Ja. Dette kan ikke være nødvendig, Paul. Jo. Jeg ønsker å ha mer kontroll. Jeg har ting på hjertet på egen hånd, og som skuespiller så blir du et verktøy for andre, mens som regissør så... I den grad du klarer å finansiere filmene, da, i hvert fall, så er det du som bestemmer, og det du som forteller. Samtidig så bransjen lite flink til å bruke folk om igjen som har vist at de har talent. Man liksom redd for at ansiktet brukt opp allerede etter et par filmer. Det mener jeg feil. Spesielt etter noen år så vil man kunne bruke folk om igjen og dra nytte av den lille erfaringen de har fra før. Det vil i hvert fall være bedre enn å bruke en... ren amatør. Men fordi de færreste norske regissører tenker som Thomas Robsam, kan altså en barnefilmrolle bety slutten på skuespillekarrieren.